Jeg heter Grete Fure, er 49 år og kommer fra Enebakk. Jeg meldte meg på til Ingen Grenser fordi jeg liker utfordringer, og så er jeg veldig stor fan av Lars Monsen og turene hans. Jeg er leggamputert, venstre legg. Og det er... Sånn. Og jeg ble amputert i 2005 etter en MC-ulykke i 2000. Det har egentlig ikke noe sånn stor praktisk betydning. Jeg må tenke litt annerledes på morgenstell. Det er vel stort sett det eneste, tror jeg. Jeg er ganske aktiv. Jeg trener en del vekter, og så rører jeg meg ganske mye ute. Mye på tomta mi, og litt i skogen. Jeg er ikke så mye i skogen nå som det jeg var før, når jeg hadde hund. Men tomta mi ligger jo stort sett i skogen, så det blir en del ute. Men ikke overnattinger i telt. Det blir mest dagsturer. Jeg har sett alle programmene til Lars Monsen, og synes det er kjempefascinerende med en person som har så mye greie på natur, og leve i naturen i så lang tid om gangen. Min største utfordring på turen, det blir å ha folk rundt seg 24 timer i døgnet. For det er ikke jeg vant til. Jeg gleder meg aller mest til opplevelsen, og til å være på tur med Lars Monsen, for det tror jeg er stort.